Hei, jeg heter Ros Marie, og jeg er speider i Halden speidergruppe. I sommer skal jeg være med og dele alt det morsomme speiderne finner på i Norge. Så hvis du skal dra på en fin tur, dra på nærleir eller gjøre noe annet gøy i sommerferien, så er det bare å ta noen fine bilder, si litt om det og sende det til oss på e-postadressen vår sommer@speiding.no. Ha en fin sommer!